håper jeg nok glass da. Ja, det har jeg vel kanskje. Der. Det er ulempen med å smøre seg før man er ferdig da. Da blir man jo så seig på fingra. God dag. I dag skal jeg smelte bivoks, fordi jeg skal nemlig lage ringblomstsalve, og til det så trenger jeg bivoks. Og så har jeg vært så heldig å få en hel bøtte med bivoks rett fra bikuben. Så da må jeg først koke det opp med vann, og så skal det siles. Og dette har jeg aldri gjort før, så dette er spennende. Så da er det bare å begynne. Da får vi se hva som er oppi bøtta her. Se her. Da må vi først ta det ut av plastposene, for det er noen som er i pose, ser vi.
Det lukter jo deilig honning da. Ja, nei, men da er det bare å begynne. Da må jeg ha alt dette her oppi en stor kjele. Så er det greit å gjøre dette nå, for det er litt sånn på høsten. Så slipper vi at andre bier og humler kommer og skal spise på dette her. Ja, lukter det godt? Tror vi får til dette da. Nei, du skal ikke ha det. Nei, nei. Det kan hende det må stå litt i vann for å løsne opp honningen. Og så vet vi også at denne bivoksen er helt ren, så har ikke vært utsatt for noen type behandling av kjemikalier. For det hender jo det kan komme sykdom i bikubene, og da må jo dette behandles. Og da vil jo bivoksen bli forurenset. Og da kunne ikke jeg brukt den til salve, som jeg har tenkt å lage nå. Så heller jeg mer vann oppi kjelen, for den skal jeg snart koke opp. Ja, det lukter så godt, vet du. Ja. Sånn. Nå kjennes det ut som det begynner at vi får med alt her. Da heller vi det oppi kjelen. Igjen, jeg har aldri gjort dette før, jeg. Så jeg vet egentlig ikke hvor mye vann jeg skal ha. Jeg tror ikke det er så viktig. Bare det ikke er for lite vann, kanskje. Og da har jeg valgt å bruke en gass. Skal vi se. Ja, nå var den på hodet da. Der. Som gassbrenner. Håper det er nok gass på den da. Hva som står her da? Advarsel. Bruk kun utendørs. Og det er vi jo nå, eller godt ventilert lokaler. Vi er jo utendørs, ja. Bruk. Bla bla bla. Og da er det ingen barn her akkurat nå. Det er noen hunder da, så du får passe på de. Ok. Da... Det var det, vet du. Fantastisk. Da får vi sette på denne, da. Da er det jo litt kjedelig å kanskje stå og se på at den skal begynne å koke, men noen ganger så kan det være litt gøy også. Det kommer jo helt an på det. Hva annet man har å gjøre akkurat den dagen. Nei, jeg kan ikke stå her. Jeg får finne på noe annet så lenge, og så må jeg passe på at hundene ikke går bort på her. Nå begynner det å smelte litt nedi her. Nå har det vel stått og kokt, eller ikke kokt da. Det har stått og på plata i en 20 minutter, tenker jeg. Nå tør ikke jeg stikke fingeren nedi her, tilfelle det er veldig varmt. Skal vi se. Hvis jeg tar nå... Ja. Ikke sånn veldig varmt enda, men...
ser det ikke ut som sagflis lenger. Nå ser det nesten ut som sånn, ja, gullkaramell. Da er alt smeltet. Så da kan jeg egentlig prøve å sile det. Og nå ser det ut som det koker også. Ja, det passer. Så det jeg har gjort er å tatt en gammel strømpebukse. Og så strikke rundt. Og så er det det da, om den strømpa tåler varmen. Prøve da, og se hvordan dette går. Nå begynner den å bli full. Skal det gå akkurat da, nesten, eller? Jeg tror liksom ikke å helle opp i alt, eller? Ja, vi prøver. Og det var jo... Det gikk akkurat det. Og da er det det å greie å få opp denne her, da. Hvis vi tar hver vår side, sånn at vi får greid å holde... Pass, Elsa, pass. Elsa, pass. Hva skal vi? Ta den opp. Men du må kanskje ta på begge sider, så at den ikke spretter. Nå er det viktig at den ikke... Sånn. Dette blir jo veldig spennende, da. Da får vi se om vi får det ned i noen former, da. Og så er det det å helle. Jeg vet ikke hvor bra dette går, men... Vannet, altså voksen vil jo gå opp til toppen. Så da kan egentlig dette bare stå ute, så bare dekker vi det til. Da har jeg i hvert fall fått smelta, og det var veldig spennende faktisk. Så nå har vi 3 former her. Så skal disse stå og kjøle seg ned. Vi fant ut at vi setter dem i matboden. Sammen med kjelen. Kjelen, da får den stå og kjøle seg ned, og så får voksen som er i kjelen bli der foreløpig. Og når det her har stivnet, og jeg kan ta ut voksen, da har jeg tenkt å smelte den og sile den på nytt, finsile den, sånn at jeg får ut alt sånn rusk og rask før jeg skal lage krem av den. Men da har jeg i hvert fall gjort det jeg kan i dag. Nå er det bare å vente til alt er stivt. Da er jeg inne, og nå skal jeg da begynne med selve salven, tenkte jeg. Så det jeg gjør nå er at den voksen som jeg smeltet sist, har nå stivnet, og jeg skal da ta ut de grammene jeg trenger. Og så skal jeg smelte det på nytt i et vannbad. Deretter for å sile, så at det blir helt rent. Og så skal jeg begynne med salven. I denne oppskriften skal jeg bruke 100 gram med bivoks. Så da skal jeg veie opp det. Da bruker jeg et norgesglass som jeg smelter det. Så vi ser da om jeg greier å bryte opp litt voks her.
Ups. Ja. Det ble 109 gram. Da bobler det bort i vannkjelen. Så da setter vi... Oi, det er nesten så det rant over. Setter vi voksen her, så får vi se om den smelter da. Smelter sakte, men sikkert. Det får ta den tiden det tar. Da har dette her stått i 2 uker, og det er da 5 desiliter med den som kalles extra virgin olje, og sammen med litt sånn halvtørket ringblomst kronblader. Da tenker jeg siler den først. Som dere ser så er det fortsatt litt sånn smårusk i bivoksen, og det er jo det jeg håper med å få bort ved å sile det en gang til. Så da får vi se hvordan det blir. Det har jo stått litt, så da er det vel litt vakuum i for å få lokket. Der. Og selv om dette kledet ikke ser rent ut, så er det det. Det er bare at jeg er veldig glad i det til å bruke det til å sile andre ting også. Sånn, da heller vi oppi olja. Og kronbladene skal jo ikke være med, så derfor så siler vi bort de. Og klem gjerne ut saften, så vi får med alle de fine stoffene fra kronbladene til ringblomsten. Og så heller jeg olja direkte oppi. Og så får jeg bare regne med at den blir fin nok. Jeg har skylt det litt i vann, i håp om at den renner fortere gjennom, og dette er varmt. Veldig varmt. Den stivner jo nå så innmari fort. Se der, når den kommer i kontakt med... Men så tenker jeg, det får bare gå. Jeg regner med at mesteparten kommer ut. Vi får skrape med det vi kan. Så skal jeg tilsette 4 spiseskjeer med E-vitaminolje. Ikke for sakte, så heller vi 1, 2 og 4. Da
skal jeg varme opp dette her i et vannbad. Og da har jeg måttet finne en litt større kjele. Så da går vi bort til komfyren igjen. Nå må oljen varmes opp, og så skal voksen da smelte inn i oljen. Så voksen den stivner veldig fort. Så han stivner fortere enn han løser seg opp egentlig. Men jeg får bare være tålmodig da. Og så ser jeg nå hvor fin han ble etter siste silingen. Nå fikk han jo veldig fin og lys farge. Uten disse her små rusker som var i den. Ja, det smelter litt og litt. Så er det kanskje noen som lurer på hva som er så fint da med ringblomstsalve. Og den passer jo godt til, ja, til å ha på leppene, hender, legger, føtter, ja, hele kroppen kan man egentlig bruke den på. Fint til små babyer. Hvis man har litt bleieutslett, litt såre rumper. For den er nemlig pleiende og helende ved sår og skader. Har du tørr hud, tørr og sår, sprukken hud. Kjempefin å bruke som behandling til eksem. Ja, altså det skal være veldig fint også mot kulde. Hvis du har soleksem, kan du bruke den. Det er også de som bruker den etter barbering. Fordi at grunnen til det er at ringblomsten inneholder noe som heter bioaktive stoffer. Og det er, skal vi se om jeg greier å huske det, flavonoider, er det det heter? Karotenoider, friterpenoider, saponiner, og så er det noe som er, ja, så det er noe sånn eteriske oljer, mener jeg det heter. Så hvis ikke dette blir bra, så vet ikke jeg. Nå var jeg litt, jeg glemte meg litt bort, for jeg burde ha varmet opp olja før jeg tok i bivoksen. Men siden jeg skulle sile den, så glemte jeg det, for da silte jeg jo den rett opp i oljen, i samme sileklede. Men det er jo, går jo fint det her, og det bare tar litt lengre tid. Nå er det ikke mye igjen da. Men jeg må jo bare la alt få lov å smelte. For det er jo viktig at all voksen smelter inn i olja. Da var alt smelta. Så da tar vi den opp fra vannbadet. Nå har alt dette smelta. Så nå vil vi jo at det skal stivne igjen. Så da er det bare å stå og røre da. Da skal jeg da stå her og røre. Det har stivnet, og det har fått en sånn fin, gyllen, kremete farge. Nå har jeg stått og rørt i ca. 10 minutter. Så nå begynner det å skje ting her. Jeg vet i hvert fall at jeg skal smøre inn hendene mine i kveld, før jeg legger meg. Nå har det begynt å endre farge også. Å, det var litt søl.
kan jo faktisk begynne allerede å jukse litt. I hvert fall veldig god å smøre seg med. Dette har vært en ganske lang prosess. Fra å plukke ringblomst for 3 uker siden, tørke de, putte de i glass. Smelte og sile bivoks. Så det er jo, nå føler jeg at det her er veldig sånn dyrebare dråper. Jeg får nesten litt sånn vondt når det blir masse sånn krem opp etter kanten her. Sånn, da har den stivna såpass greit at jeg tenker at jeg tar den opp i glass. Og så kan den kjøle seg helt ned oppi de. Da har jeg noen små glass som jeg skal fylle i. Og noen sånne små, ja, sånne plastkrukker. Nesten ut som egen dosis. Så det er jo, eller eggkrem faktisk. Det er nesten man har lyst til å ta en skje og bare smake. Da var jeg ferdig med å ta salven på glass og krukker. Jeg er veldig fornøyd med resultatet. Og nå er det klart til å gi bort de små gaver, oppmerksomhet i. Det er jo vel alltid koselig å kunne gi bort og glede noen. Og så er det jo til meg selv også da, og familie, selvfølgelig. Jeg nevnte jo tidligere her at det var jo ringblomst, det hadde mange gode egenskaper, men det har jo også bivoksen. Så den må vi ikke glemme. Bivoksen, den er god til å ivareta og mykgjøre huden vår. Så hvis du har litt sånn sprukken, irritert hud, så er jo dette en veldig fin salve. På grunn av også bivoksen, men også selvfølgelig ringblomstene. Så det er en veldig sånn god blanding. Bivoksen, den lager en sånn, altså man får en barriere da, fra bivoksen som beskytter huden fra slike frie radikaler utenifra. Og for den er med å beskytte, legger det seg som en sånn tynt lag på huden, men uten å tette porene. Og den er betennelsesdempende, slik som ringblomst, så vidt jeg har lært i hvert fall. Så det er mange gode egenskaper i en slik liten en. Men du kan lese mer om dette her på lindalandet.no også. Og der kommer jeg til å legge ut både oppskrift og litt
informasjon om hva det inneholder, og hva den er god for. Så da takker jeg for at du så på, og lik hvis du har lyst. Og gjerne abonner hvis du liker det du ser. Takk for nå!